Grom, altså! Ja. Og det var på en... Release shed. Ja, du tog den på release shed, ja. Ja. Oi, oi, oi. Det er dobbelt drillning her nu. Ja, oi. Ja, her var det fart igjen. Ja. Får vi se på den. Oi, oi, oi. Den var litt finere da. Ja, gratis den. Takk. Må jeg filme den? Nei. Nei. Den var veldig liten. Vi fikk dessverre ikke med høgge, men og fighten. Men det var en pen abbor på et spinbait 80. Faen meg moro altså. Ja, men moro er det da. Ja, men ja. På bånd? Ja, heil på bøtten faktisk. Da er den. Enten bedre, eller? Nei. Litt den løst. Åh. Det er moro at de tar spinn, altså. Fader, hull heller. Bass baits leverer på Mjøsa. Og det er fire fisker på begge to. Se den. Hva svar den, Erik? Den kan du være stolt av. Ohoi! Og matta da. Se den da, Gitt! Ohoi! Den kan du skrive her, Batom. Ja, jeg trodde den var litt større. Nei. Hvorfor det? Hold dem opp her nå, begge to får vi se på deg. Ohoi! Du er heller ikke. Begge to er single. Dævens! Shit! Kom etter da. Den kom etter. Den er jo fin nå. Ja, den var fin den. Det håper jeg.
Oi! Ohoi! Kom her! Ja. Ja, vi må ha bilde av denne. Fy fader, ass. På Apex Tune. Ja, ikke sant? Den jo svær som en bjenn! Var det abbor? Faen, altså. Jeg vet ikke. Faen, det så som en abbor. Det var de faen. Jo, men det var ingen som la merke til at jeg var i ferd med å dø. Unnskyld, Erik. Bryr seg om det nå? Nei, det det ingen som bryr seg om. Faen, det hvis det var abbor, så var det ligger. Ja, det var motstand. Faen. Sorry for at du holdt på å dø, Erik. Det var ikke meningen. Det var veldig nære døden der, altså. Føler du som gjedde nesten. Er ikke den fin? Ohoi! Det er i hvert fall dagens. Får jeg over nå? Tar over nå. Nei, ta kamera! Å, det er en støyke. Ohoho, den er... Ja, men den er svær. Ja, men du er jo... Han er tjukk som en... Det er jo fæl øret. Ja, nå er det rett igjen, ja. Ja, den er fæl øret da, gutt. Se den øretten! Åh! Takk. Å, fy faen, altså. Det er fæl øret! Ja, VM øret. Og release shed. Og så... Åh, dæven steike! Uff! Ja! Den er ikke liten, eller? Åh, oi! Se den! Se på den! Er det Rosante? Realise Rosante Sedd. Det er Sempe Sedd. Fin øbber, altså. Ja. Hva vi skulle nå, Erik? Vagga saken om Asi. Oi, oi, shit! Oi. Åh, der er det jeg, men bare... I ovnen. Men denne er ikke lite, altså, bare så er jeg klar over det. Ja. Ja, du kan leve, men... Nå skal du få se på noe morsomt. Det er setten på veggasekken. Den er nomasen. Og med den kroken som settes rett i ryggbåret. Fisker du ikke? Der satt den igjen. Oh, oi! Nei, der er det nå! Var den fin, eller? Nei, da. Nei, jeg får ikke fin fisk. Hilsen er ikke Alma Olsen. Så det er greit, tenk ikke på det. Det er så fullt. Åh, shit, altså, han tok den. Oi! Oi! Fin. Nei, det jeg får ikke fin fisk, så det greit. Han bare går og går! Det bra. Han bare fin, eller? Nei. Er det ikke? Nei. Nei. Se han har svørt. Og løft den opp. Hvor er bete? I kjeften. Ohoi, den vil jeg ha, tenkte den. Nesten i magen. Åh, shit! Gøy med sånn løs brems. Hæ? Gøy med sånn løs brems. Gøy med løs brems? Stanga bærer bonder, jo! Hæ? Fy faen! Få det! Få den hit! Den er... Åh, det bare går og går! Ja, denne får jeg jo ikke presse opp her, da. Fy faen, se den fine barnen min. Er det noe som skal hjelpe meg? Det gjør du ikke! Skal du hente hålen? Skal du ha hål? Nei, jeg vet ikke. Fann den selv, ja.
Den sitter ikke. Det er den. Kult, ass. Bagga! Shit, han tok den! Fisker du på grunn? Hæ? Fisker du på grunn? Nei. Så da, nå funker det der, så blir det sånn line-try, vet du. Ohoi! Hva gir deg opp nå? Abborn? Ja. Fæleste. Åh, næven steiket! Ja, men faen, tar jo som en! Ja, men jeg, de tar ikke klart på alle. Det bare du som litt ekstra. Ja, jeg tror kanskje han tar... Det er klart det var fin. Veldig kult.